Hei, jeg heter Alex, og jeg en amerikaner som har lært norsk, eller lærer norsk. Jeg bestod Bergenstesten i 2019, og i dag tenkte jeg at jeg skulle lage en liten video hvor jeg snakker litt om, eller der jeg snakker litt, om hvordan jeg lærte norsk, hvordan jeg lærer norsk, og hvorfor jeg lærer norsk. Det begynte faktisk i 2014, da jeg var i Australia. Jeg fikk en work and holiday visa. Og flyttet til Australia. Jeg vet ikke hvordan å si work and holiday visa på norsk. Men ja, jeg flyttet til Australia med en venn. Og jeg husker at vi... De første ukene vi var i Australia, så var vi på et hostel. Og det var mange europeiske folk rundt oss. Det var mange europeiske folk som kunne snakke 2 til 4 forskjellige språk. Mens jeg og min venn kunne bare engelsk. Og det var rart for meg som en amerikaner som ikke har vært ute av USA før, å se så mange folk som ikke var fra USA eller Storbritannia eller Australia eller New Zealand. Men alle kunne snakke engelsk sammen med hverandre. Det var en tysk mann som snakket med en fransk kvinne, og begge brukte engelsk som om de hadde vært født i USA. I motsetning til meg, jeg tror vi begynte å lære spansk på barneskolen. Vi lærte hvordan å si grønn på spansk, og verde, tror jeg. Det var kult for å lære hvordan å si grønn på spansk. Og hvordan å si rojo, eller rød på spansk. Det er rojo. Men det var ikke så kult når 10 år senere jeg var på videregående skole, eller high school, og vi hadde en oppgave, og oppgaven var å oversette grønn til spansk, eller green til spansk. Så ja, det føltes som at vi hadde det samme pensumet hvert år. Vi lærte det samme om og om igjen. Jeg tror faktisk at det siste eksamen var å oversette setninger som for eksempel «Hun liker å danse», og «Han leser en bok». Vi måtte oversette setningene til spansk fra engelsk. Så etter 10 år, det var alt vi kunne gjøre på spansk. Jeg likte å lære spansk, men etter 10 år av å lære det samme om og om igjen, så blir jeg helt frustrert med spansk. Så jeg husker det var en dag, kanskje på videregående skole, der jeg bare tenkte, ok, jeg skal bare gå hjem og begynne å lære et annet språk. Så jeg husker jeg gikk og begynte å laste ned en app på datamaskinen min, eller PC-en min. Det var faktisk PC-en til mormor, men jeg lastet ned Rosetta Stone og begynte å lære fransk på PC-en. Og så det tok kanskje bare 2 uker, før det følte ut som jeg hadde lært mer fransk enn jeg kunne spansk. Så det var sånn, jeg kunne si flere setninger på fransk enn jeg kunne si på spansk, så jeg sliter litt akkurat nå, men ja, det var første gangen jeg begynte å tenke, ok, jeg kan lære språk selv. Jeg trenger ikke å ta et kurs eller ha en time på skolen, jeg kan bare lære ting mitt selv. Og ja, det var en relevant historie, fordi min interesse for språk kom tilbake da jeg møtte en fransk kvinne, og vi begynte å snakke fransk sammen. Og jeg husker at hun sa til meg at jeg ikke hadde en amerikansk uttale, eller amerikansk aksent. Så ja, dette skal kanskje være litt controversial, men da jeg reiste fra USA til Australia, så hadde jeg fortsatt en ganske ok inntrykk av USA, eller my impression av USA var ikke så dårlig. Men etter noen år i Australia og New Zealand, så begynte jeg å ikke ha så veldig mye lyst til å dra tilbake til USA. Så ja, da begynte jeg å gjøre litt research på hvor jeg kunne reise til etter New Zealand.
videre, ja, så og da fant jeg ut at amerikanere har faktisk lov å studere gratis i Norge, så lenge som de har lært norsk. Og så tenkte jeg, ok, jeg kan reise tilbake til USA for å studere i USA, og da må jeg betale $40,000, eller $20,000 til $40,000 hvert år. Eller så kan jeg bare bruke kanskje ett eller to år for å studere norsk, og så kan jeg studere gratis i Norge. Så det var kanskje, like, ok, well, that's an easy choice. Så da begynte jeg å lære norsk. Og jeg husker det var en natt. Jeg lå i senga på mobilen min, og leste ned en app som heter Memrise. Og jeg bare begynte å bruke appen. Og jeg hadde ikke tenkt at jeg skulle bruke appen i 10 timer, men så brukte jeg appen i 10 timer. Så ja, men det som skjedde var at jeg reiste tilbake til USA for å besøke familien min og gamle venner, og bare, ja, besøke familien min. Og så var jeg i USA lenger enn jeg hadde planlagt. Så i 2018 fikk jeg en jobb på en digital markedsføringsbyrå. Og det var, jeg likte jobben egentlig, men jeg begynte å bli litt deprimert at jeg var i USA og ikke var i Norge eller New Zealand eller Australia, eller jeg bare ikke hadde så veldig mye lyst til å være i USA. Og ja, jeg begynte å se på norske tv-serier og norske filmer, og så prøvde jeg å snakke med folk på norsk, men det er vanskelig å finne folk som kan snakke norsk i USA. Så, men jeg fant ut at det var en norsk samtalegruppe i byen min, så jeg begynte å bli med i samtalegruppen. Ja, og så i 2019 bestemte jeg meg for å ta Bergenstesten, fordi jeg måtte reise ut av USA, jeg måtte ta en vacation, så jeg tenkte, ok, jeg skal bare reise til Norge, ta Bergenstesten. Så jeg tenkte, ok, det er 5 delprøver, og så det er grammatikk og leseforståelse og sånne ting. Så tenkte jeg bare, jeg skal ta Bergenstesten og finne ut hva jeg trenger å studere mer. Jeg var i Norge i 5 dager, og testen tok kanskje 6 timer på en lørdag. Og så reiste jeg tilbake til USA. Så sjekket jeg på nettet for å se om resultatene mine var tilgjengelige. Og så leste jeg på nettet, ikke bestått. Men jeg leste at jeg hadde bestått 4 av 5 deler, så jeg var faktisk ganske fornøyd med resultatet. Så leste jeg dette. Du har klagerett hvis du ikke har bestått referat og eller skriftlig produksjon. De 3 andre delprøvene må være bestått. Du klager ved å trykke på registrere klage i nettprofilen under delresultatene dine. Så jeg gjorde det. Og så 3 måneder senere, så kom dette i posten. And as you can see, after 2 additional people reviewed the test, I got a pass on all 5 sections. Okay, I think that's just about all of the Norwegian that I can handle right now. I honestly haven't spoken Norwegian in probably like 6 months, except for like 2 lessons with a Norwegian teacher recently on iTalki, because I found out that the rules have changed. It used to be you only needed the written Norwegian language test, which is this one, to go to study in Norway, and recently they've changed it so you now need the spoken test as well. So hopefully that's not news to you if you're thinking of doing the same thing that I am. All right, that's it. Subscribe if you want to. I'm gonna be making a video documenting my process learning new things, and I'm also gonna be making a video of my top 10 tips for learning Norwegian that goes into extreme detail of everything I did with links to everything, and hopefully that's useful for you. So anyway, see you later, bye.